Først og fremst så vil jeg veldig gjerne takke Hedda juryen som har sett meg og de andre i denne forestillingen. Og siden den er nominert i så mange kategorier, så er det vel veldig tydelig at det å spille en hovedrolle, det å vinne en pris, det gjør man virkelig ikke helt på egen hånd. Jeg vil gjerne takke ensemblet som jeg jobber med, og som jeg elsker. Det er ekte kjærlighet, det er tøft arbeid. Noen ganger er det forelskelse, andre ganger er det tvangsekteskap. Og i det ligger selve arbeidet om å ikke ta hverandre for gitt. Å se hverandre, ikke være forutinntatt på de andre kollegene sine, eller sine egne holdninger. For en vet aldri hvem som sitter på gullet i en hvilken som helst produksjon. Om det er Jenny Påkleder, eller om det er Sigrid Strømreibo, det er helt vilkårlig, synes jeg, ofte. Når det er sagt, så vil jeg veldig gjerne takke Sigrid. Det er en drøm å jobbe sammen med deg. Du har et så utrolig klokt hode. Og jeg har alltid tenkt at min intelligens sitter liksom litt mer i kroppen. Så da er det veldig sånn deilig å ha dette skarpe hodet ditt, sånn at jeg kan få boltre meg litt sammen med deg. Du styrer skuter med ekstrem stødig hånd, samtidig som du har verdens åpneste hjerte og er åpen for alle mulige gode og mindre gode ideer. Tusen takk. I denne forestillingen her så har det vært et veldig flott kunstnerisk team. Det har vært en ære å stå midt imellom Olavs sine vakre kostymer og scenografi, Simon sin nydelige musikk, anført av Trygve, som egentlig bidrar til hele sjelslivet mitt, så det var egentlig hans fortjeneste. Bøya med de nydelige videobildene dine. Baron med din deilige tilstedeværelse og høy champagnefaktor, uansett hvor du var, om du var på kostymeavdelingen eller hvor du måtte befinne deg. Njål Helge. Vi har kjent hverandre siden vi var knøttsmå. Det er helt nydelig å jobbe med deg. Du jobber om igjen og om igjen og om igjen, helt til vi blir ferdige. Ja, nå bare går det litt i surr, kjenner jeg, men hele ensemblet og min datter Edith, som er den som lever vilt og poetisk i meg og andre sitt liv, og det som har vært en stor inspirasjon til denne rollen. Og sist, men ikke minst, for som Sigrid sa, så var vi liksom, vi sto i stormen. Men kanskje en dag før publikumsprøve, så ringte jeg til Arne og sa, nå kan du stå klar med en potensiell favn. I tilfelle jeg blir skikkelig redd. Ja, ja, sier du, som du alltid gjør. Og så kommer du og ser på, så gir du tydelig beskjed hva du ser. Og du er en kjempestor støtte. For som kanskje dere andre vet, så frykt sprer seg veldig fort i et ensemble og i et samarbeid. Men det gjør også trygghet, så takk for den tryggheten du gir meg, Arne.